Og så sitter jeg med... Nå har jeg helt annerledes hår. Samme det. Samme det. Skal jeg ha på lue eller ikke? Jeg synes du er kul med lue, men det blir kanskje varmt. Vi har fått en ting til felles da, vi driver med scrunchies. Ja, ja, men du får håret til å se tjukkere ut. Der har vi. Ok, er du klar? Jeg er klar. Hei, og velkommen tilbake til min kanal. I dag så har jeg med meg selveste myten, legenden. Nei, legende. Fineste. Mina Jakobsen. Da slo du min. Tusen takk. Hei. Hei, hvis ikke dere har sett Mina, så er det et eller annet galt med dere, altså, for da har dere ikke fått med dere YouTube i det hele tatt. Men takk for at du er med. Takk for at jeg får være her. Det er jo en ære for seg. Like måte. Jeg blir rørt, jeg da. Vi har jo aldri lagd video sammen, eller... Nei. Egentlig for 20 minutter siden. Ja. Måtte jeg på å si 2 minutter siden. For da filmet vi video på Mina sin kanal, som dere må sjekke ut. Det er jo så mange som har kommentert på at jeg hermer til Mina, og den sangen bruker Mina, og... Og jeg får akkurat det samme. Ja, ikke sant. Så nå slutter dere med det, fordi vi er venner, kollegaer og alt. Det høres veldig fans ut. Ja, det høres som jeg faktisk har en jobb. Så vi hermer ikke og tar ikke hverandre. Ja. Så, det vi skal gjøre da, er at vi har en junker swap. Swap. Noe jeg aldri har gjort før. Men min... Det er så rart at du ikke har gjort det. Ja, vei. Ja. Jeg sitter bare alene og er grådig med å pakke ned. Men det er ære å få være første du gjør en swap med. Mm. Jeg er kjempenervøs, jeg. For i dag. Jeg jo. Er du det? Ja, eller... kanskje litt, jeg vet ikke. Jeg er bare kjempenervøs, fordi at jeg kjenner ikke stilen din i det hele tatt. Nei. Altså, jeg ser jo hva du bruker på Instagram. Ja, men det er vanskelig hvis man ikke klær seg sånn selv. Ja, jeg føler meg ikke kul nok og sånn trendy nok. Men du slutt, ja. Vi skal også ha på klærne i, altså det er to antrekk. To antrekk. Ja, et som er på en måte Mina sin stil, mm-hmm. Og så en som er min stil. Ja, eller som jeg prøvd å få til å bli din stil. Jeg tror ikke det er det. Men et forsøk. Ja, et forsøk. Hvem vet, kanskje det er dritbra, liksom? Ikke ha de forventningene. Ikke gå inn i det sånn. Du må gå inn i det med at Mina vet faen ikke hva hun driver med. Går inn mot åpent sin. Ja. Ja. Mm. Og da skal vi bruke de antrekkene da en hel dag, gang i to da. Så blir det en liten challenge på slutten. Du må faktisk bruke det jeg valgte. Ja, jeg må. Ja, det blir kjempegøy. Altså, jeg tenker at vi kanskje bare starter, ja. Ja. Her er pakken. Oh. Det kan hende den er litt våt, for jeg hentet den i regnet. Vær så god. Du kan få lov til å åpne og trekke selv. Skal jeg åpne og trekke selv? Åh, det er så vanskelig. Nå ble jeg jo litt sånn... Åh, var det vanskelig? Ja, jeg føler du må gi... Ok, skal jeg gi deg da? Ja. Ok, ok. Åh, jeg blir nervøs av det. Det er en grunn til at jeg bruker saks i videoen min. You know it. Du må ikke se, du må ikke se, du må ikke se. Første som jeg trekker opp. Vær så god. Det er din, faktisk. Det er ditt antrekk. Det er et typisk Amalie-antrekk, ifølge meg. Mmm, jeg elsker sånne myke ting. Og du gjør det? Ja. Jeg har jo en sånn myk ting fra før, sånn... En myk ting fra før, ja. Ja. Åh, fy, det er liksom... Og den er liksom cropped. Ja. Det elsker jeg, fordi da sitter den der, liksom. Sitter den der. Åh, det var deilig. Åh, fy, det er liksom... Den er kanskje ikke så typisk der, men den er veldig safe. Jeg bruker veldig mye rart, jeg har sagt. Den var dritfin. Så bra. Du husker jo ikke hva som tilhører hvert antrekk. Nei, ikke sant, det var det med meg også. Ja, du kan se nå. Ok. Åh, er det sånn? Det er en bukse. Jeg tror det er en mannsing. Jeg har ikke peilet bukser i det hele tatt. Nei, men jeg har seriøst leitet etter en som sitter bra, fordi alle de andre de olabuksene jeg har sitter. Men jeg likte fargen så godt. Ja. Og så følte jeg det er litt sånn høst. Åh, hallo. Det er jo akkurat sånn. Jeg har leitet etter, liksom. Ja, sånn som er sånn slack, men ikke for slack. Ja. Men sitter i livet, liksom. Og jeg håper den sitter bra. Perfect 80s jeans. Jeg tror den her blir dritbra, ja. Du, altså, jeg sto seriøst og prøvde alle olaboksene jeg hadde i sted, og alle var sånn... Så jeg leide etter akkurat om. Forhåpentligvis så er det revolusjon. Nice. Jeg tror det er de skoene som er til det antrekket her. Sko har jeg ikke peilet på. Og den og den! Å, fy, grisen. Altså, du har peiling, da. Synes du det? Ja. Jeg var veldig greit, så fint.
Ja, men det er du god på, for å si sånn. Jeg har kikket på det her. Har du det? Ja. Jeg ser ikke forskjell på alle de 100 par hvite sneakersene det er på Tracker. Nei, men jeg er ekstremt dårlig på sko. Altså, det er en ting. Jeg føler sånn alle jenter som er opptatt av stil er sånn. Sko, jeg har sånn 8 par sko. Par? Ja, 2 par som jeg bruker sånn andre hver gang. Ja. Sko til 5000, nei takk. Men fy søren. De var veldig sånn skjønne. Jeg håper ikke de er for hvite i forhold til jakka. Nei. Nei. De var fine, altså. Du er flink. Tusen takk. For dette var det antrekket jeg var minst. Eller, jeg er litt husker på begge, egentlig. Next. Og jeg føler du har denne. Jeg føler jeg har sett deg med den før. Men det er vanskelig. Det vet jeg ikke. Nei, enda. Svar da. Men jeg liker den. Ja. Jeg må lage 100 unnskyldninger før jeg gjør den til deg. Her går. Åh! Har du den? Ikke den fargen. Men du har den i en annen farge? Ja, i sånn masse farger. Masse farger. Men jeg liker den veldig godt. Altså, du har den ikke flere. Tenk god, altså. Jeg var ikke så sikker på det. Og så fant jeg ikke noe annet til, så jeg bare, ok, da får hun heller få to av den. Ja, den her. Åja, nei, jeg har jo ikke den her i cropped heller. Aja, sykt kul farge. Måtte jo få inn noe farge, jeg føler ikke at bare ved å se på den lille heaven der, som jeg tok av deg, så er ikke det Amalie 100%. Farge og litt på en street. Du greide bedre å matche enn hva jeg gjorde. Eller hvem vet. Sjekk videoen. Ja, men jeg liker de her, fordi de er liksom sånn vintage-vibe-ish. Ja. Nei, jeg likte den genseren veldig godt. Åh, tusen takk. Nå kommer vi til antrekket som er mer typisk meg. Ja. Men det er jo ikke helt meg heller, vet du. Jeg har prøvd å blande det litt. Jeg føler at det er en sånn blanding av min og din stil, egentlig. Men det har vært vanskelig. Dette var det vanskeligste antrekket å sette sammen, egentlig. Ok. Som er litt merkelig med tanke på at det liksom skal være hva jeg tror du ville gått med. Ja. Vi kan starte med jakke, sånn som vi gjorde sist, skal vi? Dette er favorittjakka min i førerjakken. Jeg har den selv. Jeg synes den er så fin, og jeg bruker den hele tiden. Så jeg følte du fortjent den, som kanskje ikke er helt der. Det er den! Jeg elsker de Svea-jakkene. Det er derfor begge jaktene du har fått i dag er Svea. Ja. Altså, jeg synes de Svea som der, ikke de ordentlige vinterjaktene, eller de finner du jo, men de som er litt mer sånn, de liker jeg veldig godt. Ja, men greia var det at jeg kikket på den selv, så tenkte jeg, nei, vet du hva? Mina har jo den. Jeg er ikke dum. Ja, jeg hadde det. Jeg har sett den på deg, og den ser så sykt deilig ut. Bare tenkte at hvis vi skulle lage typisk Mina-antrekk, så må vi i hvert fall ha med den. Ja, word. Den her kommer jeg til å bruke uansett. Det var noe jeg innså var skitten min her, i forhold til det. Ja, men det her er sånn, man kan jo starte den uansett hvordan stil man har. Og jeg bruker denne jakka til alt, egentlig. Til sort, til hvitt, til alle farger og alle antrekk. Den er varm, eller? Den er varm. Og så liker jeg at den ikke er lang, fordi jeg har liksom ikke så mange korte vinterjakker. Nei. Som ser bra ut, liksom. Den der, altså, jeg kikket på den så mange ganger, så det er bra. Endelig. Resterende av det antrekket er jeg litt mer usikker for. Ok, nå skal jeg dra opp det plagget jeg er mest lyst på av alt. Ja. Det er liksom mer dine farger enn mine. Men jeg liker liksom konseptet. Vær så god. Åh, er det sånn mesh? Det er en mesh, og det er en body som sitter pent på en måte. Det er en genser, tror jeg. Ja, men altså, sånn her, det... Det ser som en sånn liten pirat. Ja, men det som er kult når det har sånn mønstre, det er at det ser ut som at du kanskje har tatueringer og sånt. Smart, det har ikke jeg tenkt over en gang. Og man kan ha det under t-skjorter, og med en fin BH, og sånn. Jeg elsker mesh. Åh, så bra. Og så kommer det en delen som gjør at det der blir mer enn meg, typ. Ok. Jeg tror det er den. Ja. Jeg var ikke på en linje. Jeg ble usikker selv, akkurat nå. Og jo da, det er den. Det er en kjole. Altså, ja, men du, det her er... Og så tar du den kjolen under, eller den her, under den. Ja. Ja! Ja, men lett, jeg kan jo bruke det her uansett, ja, om det ikke er min stil, eller... Det er det som er litt kult, da. At man liksom kan mikse og sånt. Ja, altså det eneste som kanskje ikke matcher her helt ifølge min stil, det er Nike-logoen. Jeg skjønner jo at logoen må på, men hvis den hadde vært helt sort, så hadde det vært enda litt bedre. Men ja. Å herregud, sånn sexy kjole. Ja, ja, ja. Det er du god på, å gå i sånn stramme kjole og sånt. Jeg er så dårlig på, jeg elsker alt som er sånn... Da skal du få utfordring. Kanskje det jeg er mest excited for, og som jeg ønsker meg selv, er misunnelig akkurat nå. Esken her. Er vi klare? Å, fy da. Altså, ja. Det er Dr. Martens, tror jeg. Tror jeg. Jo, eller Timberlake. Ok, det er Timberlake. Nei, men de er i hvert fall veldig fine. Jeg elsker sånne sko. Jeg har aldri eid sånne sko. Ikke? Nei, det nærmeste jeg har eid er Buffalo. Og ja, jeg har Dr. Martens opp til flere ganger, og Timberlakes og alle de der. Altså, i høst så har jeg liksom begynt å... Altså, jeg har sett de her på min stil. Ja, og du har det. Så da er det greit å gå med det. Nei, men jeg har alltid tenkt at det er liksom... Fordi det var en periode hvor alle skulle ha sånne. Ja, det husker jeg. Da var jeg...
på, for at endelig noe som jeg også klær, som er trendy. Ja, men nå passer det til litt mer oversized over også. Og så synes jeg det er kjempekult når du har den tettsittende kjolen med boots. Det er så fint sammen. Jeg hadde tenkt å kjøpe sånne her selv. Du har det? Altså, vi passer så bra sammen, Mina! Så en ting som datt ned på gulvet i starten av videoen, som heldigvis ikke du la merke til, men jeg vil la merke til det. Jeg måtte jo ha med lue, for det er høst. Så det er bare en... sort, basic lue. Den her har jeg hatt før. Du har det? Nei, men det var den ordentlig første lua jeg kjøpte i sånn 9. klasse, som var... Ja, men den var veldig populær på en sånn tid. Men jeg synes den er fin nå. Ja, du, den jeg hadde, den er jo så nuppet og feil natt. Og de her luene, jeg elsker de. Jeg synes de er skikkelig fine. Jeg tror egentlig det er alt jeg har oppe i posen. Tusen takk. Jeg er så glad du likte ting. Ja, men du er dritt. Jeg har vært så nervøs, sånn, helt siden jeg bestilte, jeg har vært sånn nervøs. Hvorfor det? Du er mye flinkere enn meg. Ja, men du er så, jeg føler du er kulere enn meg, sånn når du kommer til stil og sånn. Så jeg er sånn, jeg føler du er så skikkelig kresen på klær. Ja, nei, men jeg ser jo det på Instagram din, men jeg føler at alt det du bruker er så spesielt valgt ut da, altså det er ikke tilfeldig. Det var hemmeligheten egentlig det at jeg bare går på Pinterest og sånn, så finner jeg, og så ser jeg på masse lookbooks, og så bare finner jeg liksom ting jeg kan bestille neste gang. Åh, Martin. Fordi da vet jeg hva som passer. Nå vet jeg hemmeligheten. Du skal se meg som Amalie Olsen i morgen, ass. Litt sånn streetstyle. Nå skjønner jeg det. Jeg håper du kan få bruk for det liksom utenom bare denne videoen nå. Og hvis ikke så kan du sende den tilbake til meg, fordi jeg liker alt jeg har valgt. Word. Jeg har på meg det første antrekket som Mina tenkte var min stil. Jeg har på buksene, på jakka og denne genseren under. Og disse skoene, og jeg har hatt de på siden klokka 9, og nå er klokka 1. Så jeg har hatt de på, og jeg har hatt de på en god stund, og jeg synes de funker veldig bra. Sykt deilig god ut. Jeg har ikke å si så mye om det her antrekket, men jeg gikk med det hele dagen. Jeg var og fiksa bilen min. Jeg var hjemme hos mamma og pappa, var litt i byen. Altså, det her antrekket var seriøst dritbra. Jeg elsket det. Fargene, buksa. Seriøst, det er den beste olabuksa jeg har nå. Det eneste som kanskje jeg ikke ville brukt så mye igjen, på en måte. Det som kanskje var en liten bommert med antrekket, om jeg skal liksom si det sånn, så var det jakka. Jeg synes sånn at det er dritdeilig å gå med. Men jeg vet ikke, jeg synes kanskje det ble litt for teddybjørn, litt sånn for søtt. Men alt i alt så gir jeg det antrekket her en 8 av 10, fordi det var dritbra. En annen dag og et annet antrekk. Men i dag så er det da Mina sitt antrekk som er Mina sin stil, om de mener. Jeg kan vise dere først her. Først var det jo denne bodyen som har sånn mesh stoff. Så det ser, altså, litt sånn søtt, men... Altså, det er litt småhårig, men jeg liker det. Hvis du skjønner hva jeg mener. Og så har vi denne Nike-kjolen som sitter super tight. Er bare en sånn stram, fin, plain, samtidig som... Ja, den er litt sånn street, men fin. Og jeg er jo ikke en kjoleperson, eller stram kjoleperson. Jeg hater stramme klær. Altså, jeg kan bruke stramme klær, men da må det sitte bra. Og kjoler, det hater jeg også. Men, så det her blir spennende. Problemet i dag er det at jeg bare skal være hjemme. Det blir ikke så veldig spennende, men altså, det er egentlig like greit, fordi det her hadde vært så kaldt å gå ut med. Men, jeg skal vise de to andre tingene også som jeg har. Så, jeg har jo denne... Altså, jeg har brukt denne jakka her, men jeg har ikke tatt av denne her. Så jeg har signaturjakka til Mina, som, altså, åh, det blir jo ikke Mina-swap uten denne jakka, tenkte jeg da. Jeg liker den. Jeg har brukt denne her jakka når jeg har vært i Oslo, og liksom det jeg har gjort denne uka her da, så jeg har brukt denne jakka. Altså, den er så deilig. Det her blir Mina, liksom. Det er Mina. Og det siste her er jo de skoene jeg også har brukt. Jeg har aldri ville gå med sånne sko før, fordi at jeg følte det har vært mainstream og ikke min stil, men... Jeg bare synes de har vært dritfete. De har liksom rocka med den gule, og... Nei, jeg har brukt de her denne uka her også, så jeg har liksom fått testet det ut, selv om jeg ikke har brukt alt på samme tid, da. Jeg får bare sjekke inn med dere hvordan klærne har sittet, og hvordan det har føltes. Så ja, så jeg har hatt på det her antrekket nå et par timer, og... Altså, det sitter bra, det er komfortabelt, men nå som jeg er syk, og vil helst ligge i joggebukse, så er det ikke like komfortabelt, men altså jeg må jo oppsummere hva jeg syns om det her antrekket, fordi det jeg syns om dette antrekket er det at det er veldig fint. Jeg hadde kanskje ikke brukt det til hverdags, fordi jeg vet ikke. Det er kult, men jeg er usikker på om jeg hadde brukt det. Om jeg hadde turt å gå sånn her, fordi jeg er veldig ukomfortabel i stramme kjoler.
Jeg synes, altså, jeg vet ikke, det har alltid bare vært en usikkerhet for meg å gå i stramme kjoler. Mesh-toppen er veldig fin. Det elsker jeg jo. Vi har jo masse mesh-topper oppi her. Matchinga gir jeg 9 av 10, fordi altså, fy søren. Men jeg likte det, og Mina var dritflink til å sette sammen ting i forhold til meg. Jeg gruer meg litt til å se at du bruker de klærne jeg har valgt ut. Men alt i alt, mega fornøyd, og altså, det er snykt. Så hvis du vil se hvordan jeg valgte ut klær til Mina, så må du trykke her, eller nede i infoboksen, eller hvor enn jeg potter inn. Ja, sikkert sånn i slutten av videoen så kommer det opp. Og så må du huske å abonnere på Mina. Husk å abonnere på Amalie. Ja, men du er så flink. Og... ja, men vi skal få det. Så hvis du likte videoen, så husk å gi en thumbs up. Abonnere på begges kanaler, om du vil det. Om du vil det. Ja, det er helt gratis. Bare så det vet jeg. Og så ses vi i min neste video. Ha det bra! Bye!